4 fryktløse barn skal teste om det er noe tak i norske kjendiser, og se hvordan de takler et helt døgn sammen med 4 fremmede unger. Vi skal se kjente nordmenn fra en side vi ikke har sett før, nemlig som barnevakter. Vi skal kåre Norges beste kjendisbarnevakt. Og her er juryen. Simen er 11 år, pratsom, direkte, kreativ og veldig glad i å danse. Erika, 8 år, er glad og livlig, litt klossete, og hun kan russisk. Didrik på 7 år er energibunten som kan litt om alt, og han elsker å lese. Og Sara, 12 år, er ansvarsfull, sporty og kjapp i replikken.